Hallo alle sammen, det er iPhone-video igjen, because the same, my memory card is broken, so, ja. Men jeg skal ha min andre Q&A denne måneden, og vi kan egentlig bare sette deg der med spørsmålene med en gang. Siren Nilsen privat spør, hva skal du til høsten? Det er et spørsmål jeg har valgt å ikke svare på tidligere, fordi jeg har ikke vært sikker på hva jeg skal til høsten, og jeg vil på en måte ikke si at jeg skal det, og så skjer ikke det, og så ja. Men det jeg skal til høsten er at jeg nå skal flytte til Bø i Telemark, faktisk. Jeg flyttet til Telemark i august, og skal gå der på høyskolen i Telemark, på internasjonal markedsføring, så ja, da. Åsen spør, hva slags type sjanger liker du best når det kommer til sanger og musikk? Jeg er en veldig musikkinteressert person, vil jeg nå si. Jeg er interessert i musikk, det er jeg. Og jeg liker veldig godt liksom, mange typer sjangerer. Indie rock, litt sånn hipster musikk egentlig, som folk liker å kalle det. Sånn Arctic Monkeys, Mumford & Sons, sånn type musikk da, og jeg liker veldig godt norsk musikk. Og når jeg sier norsk musikk, så mener jeg ikke sånn Staysman & Lass og Katastrofe og Erik og Chris, liksom. Det er ikke den type norsk musikk jeg liker, sånn fest norsk musikk, it's not my fave. Jeg liker mer sånn Isaacite, Aurora, Bendik, Emile Nicolas, Daniel Kvammen, Trondre Justad og sånn type norsk musikk da, for folk har misforstått meg tidligere nå. Jeg har sagt at jeg liker norsk musikk og tror jeg liker Staysman & Lass, men det gjør jeg ikke. Jeg vet ikke om jeg uttaler dette navnet her rett, men Oye Aisa spør, skal du og de norske YouTuberne ha collabs snart? Forhåpentligvis ja. Planen er at jeg skal til Stavanger i august og møter masse YouTuberer, så forhåpentligvis blir det lagt litt sånn collabs der. I tillegg til det så sa jeg jo som sagt at jeg flyttet til Telemark, og der vil jeg da bo cirka et kvarter under Elise Meinstad. Så jeg håper jeg kan få møtt henne og lagt collabs med henne hvis det er noe dere vil ha. Jeg håper i hvert fall at Elise Meinstad er med på det, fordi jeg har lyst til. Eline Vaksdal spør, hva er ditt beste russeminne? Mitt beste russeminne må uten tvil være når jeg ble tatt opp på scenen sammen med Anne på Carpe Diem-konserten på landstreffet, og vi fikk synge Spis den syvende sans med Carpe Diem, fordi vi hadde, liksom, hadde kødda ganske lenge i fortid, kanskje sånn 2-3 uker i fortid. Før konserten så kødda vi ganske mye om det på skolen og i klassen, og liksom, å ja, dere må komme på scenen, og å, dere fortjener å komme på scenen, og det var så gøy hvis dere kom på scenen. Og vi bare, ja, Sef, vi skal på den scenen, liksom, det er ikke noe annet vi godtar, vi skal på den scenen uansett. Men det var liksom, det var på en måte bare litt kødd. Det var ikke noe seriøst meint med det. Selvfølgelig, vi hadde jo blitt veldig glad om vi hadde blitt tatt av på scenen, mente vi. Men vi trodde jo ikke at det kom til å skje, så det var liksom bare sånn kødd, og sånn, ja, selvfølgelig skal vi på den scenen, hvem hadde så på scenen, hallo. Og de pleier jo ikke å ta opp 2 stykker på scenen, de pleier jo alltid bare å ha 1. Så det at begge 2 ble tatt opp, det var veldig, veldig gøy, enkelt og greit. Og Anne er en av mine beste venner, og det at jeg fikk oppleve det med henne, er jo bare toppen av fjellet, er det det de sier? Nei, det er sikkert ikke det de sier, men Det var bare helt fantastisk, og det er noe jeg alltid kommer til å huske. Anita A. Priliv, eller noe sånt, spør hva som er det kleineste som har skjedd med meg. Når jeg får dette spørsmålet, så er det alltid en episode som dukker opp i hodet mitt, som jeg har fortalt om på YouTube-kanalen før. Så hvis dere har følt meg i over et år, så har dere hørt denne historien her før, men det var i fjor, når vi var i Stavanger. Så den andre siste dagen så ble jeg, Lykke Sofie, Miriam og Elise kjent med noen gutter fra Nederland. Og den siste dagen da, rett før vi skulle reise hjem, så spurte de om at vi hadde lyst til å henge med dem. Og vi tenkte liksom, ja, ok, greit, vi kan jo det. Vi kommer jo aldri til å møte dere igjen
senere, så hvorfor ikke bare ta sjansen nå? Og når vi møtte de da, så hadde jo selvfølgelig med, med vår bagasje og sånn som det. Og alle hadde pennybrett i bagasjen. Så når vi kom, så hadde vi disse pennybrettene i hånda. Og da ble det skikkelig nysgjerrig med en gang, bare sånn, oh, hva er det liksom, hva kan vi få prøve? Så prøvde de litt å stå på det og sånn som det, og de var liksom ikke eksperter, ikke at jeg heller er ekspert. Men så spurte de om at vi kunne vise. Selvfølgelig så sier Nina, ja, jeg skal vise deg. Så da tok jeg pennybrettet mitt og skulle vise hvordan du bruker dette pennybrettet. Jeg kjører inn i en fortauskant, faceplante som bare søren. Jeg ligger på bakken i fosterstilling mens pennybrettet mitt fyker andre veien bakover. Jeg slår hål på buksa, jeg blør på kneet. Så kommer han, og liksom disse folkene her, vi ble kjent med de for mindre enn 24 timer siden, og det er jo ganske flaut å liksom faceplante midt på fortauet i Stavanger, foran de, og foran veldig, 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 veldig mange andre. Og så kommer han ene nederlenderen, og springer mot meg, og på en måte bare løfter meg opp, bare, are you okay? Og jeg bare, yeah, yeah, it's fine, it's happened before, it's okay. Og så bare så han at jeg hadde slått hål på kneet og blødde. Han bare, you're bleeding, are you sure, are you okay? Og jeg bare, yeah, yeah, it's fine. Men egentlig så gjorde det jo ganske vondt, men played it cool. Så det var ganske klent egentlig. Ragnhild, du spør. Favoritt kaka? Fun fact om Nina. Haha. Nina er ikke glad i kaker. Nina liker ikke kaker. Den eneste kaken Nina liker er liksom sjokoladekaka og oreokaka. Jeg er virkelig ikke glad i kaker. Sånn ostekaka og verdens beste marsipankaka, bløtkaka. Ja, jeg vet ikke hva andre kaker det finnes, men jeg liker ikke kaker. Enkelt og greit. Spørsmålet jeg velger å ta med er Pia Haus som spør. Har du prøvd å blande melk og cola? Hvis ikke, prøv det blunkefjes. And you are not tricking me. Jeg har sett Chrissy B sin Q&A der hun drakk melk og cola, og jeg har sett andre gjøre det, og det ser helt forferdelig ut. Så no, you are not tricking me into this. I'm not gonna do it. Og jeg har ikke smakt det, og jeg kommer aldri til å gjøre det. You sneaky little Insta-follower. Og ja, det var alle spørsmålene jeg valgte å svare på i denne Q&A-en, og jeg beklager for at bildene ikke kommer opp på skjermen mens jeg svarer på spørsmålene, men sånt får det akkurat bli nå når jeg er i en krisesituasjon der jeg ikke har mine kort. Og jeg håper dere likte videoen, og så snakkes vi i morgen. Bye! Hold up.